Underholdnings-Norge tyter ut av overfladiske konsepter der ingenting virkelig handler om hva som er viktigere i livet. Hva skjedde med de virkelig ærlige spørsmålene? Selv er jeg en ganske konfliktsky type, men det kan jeg løse på én måte. Jeg kan drikke meg dritings. Velkommen til På druen med Espen Pia Lervåg. Hei sann, sveisann, Mikkel. Hei. Kan man være ensom i et rom med venner? Ja, det tror jeg. Ja, fy faen. Det er så mye kort Mikkel, du var jo på en flow. Ja. Fikk rolle torsdagskveld fra Nydalen. Yes. Da var du flink. Ja, takk for det. Er du ensom? Nei, jeg er ikke ensom. Kan jeg få en klem? Selvfølgelig. Ja. Hei, hei. Det her er Espen Pia Lervåg. Vi har prøvd å lage et eller annet Jeg klarte ikke. Fuck. Jeg må ha mer varme. Det er dårlig. Hei, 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 hei. Velkommen til Jeg klarer ikke. Du må si Hei sann, sveisann, Mikkel. Hva er skam for deg? Skal jeg svare på det? Nei, ikke en svar på F. Da blir det ikke noe tog fram. Ikke si noe mer, du nå. Si Må jeg dra hjem og legge meg? Hvor var du 11. september? Da var jeg i Sarpsborg, i barndomshjemmet mitt. Hva het du, da? På det tidspunktet så het jeg Mikkel Bjørneboe Jensen Niva. Eller Reven, var det mange som kalte meg. What does the fox say? Ting-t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 ing
Er Putin en reell trussel? Vet du hva, akkurat det har jeg tenkt veldig mye på. Du har ikke det? Jo, jeg har faktisk det. Du har det, du har tenkt mye på det. Jeg tenker at jeg venter liksom på at Russland bare skal ta over Norge. Jeg tenker at vi er jo ikke noe stort land. Og, men du tenker ikke at det det, eller? Jeg vet da faen lenger. Jeg vet ikke hva jeg bryr meg om lenger. Life is life. Nå må jeg gå og legge meg hjem. Gracia. Everyone seems to know the score. Cause I remember three lines on the shirt. Nå må du bare gå hjem. Det ferdig? Ja. Du, tusen takk for at du fikk lov til å komme. Jo, hyggelig.